From January to mid-March, we have broadcasted live from a feeding spot where the northern goshawk couple Guri and Grotas have been the main visitors. The goshawks are now too busy with nesting season and doesn't waste energy on flying the long way to the bait. That's why we've now moved the camera to a new location in the forest on Nesodden. Here, the common buzzards are the main characters, a bird of prey that's mostly known by its familiar sound. Nå vi fortsatt på Nesodden, ikke så langt unna den andre plassen. Her det mer åpent og lett tilgjengelig for musevåken. Det lett å kjenne en musevåken, for han ser som en ørn. Mange tror det en ørn, men musevåken svever høyt på himmelen og I sånne sirkler. Og gjerne skriker litt sånn, ja. Det jo trekkfugler, så de har begynt å komme tilbake nå. Og jeg har fôret her I hele vinter for å begynne tidlig nok når musevåkene kommer tilbake til den plassen her. But you'll see other animals too here in the forest. Jeg har hatt viltkamera her oppe nå en god stund, og reven har vært veldig mye innom. Den har vært her alt fra klokka 12 på dagen og midt på natten, og egentlig når som helst på døgnet. Ravn, de også begynner med kurtise og paringsleik. Kråker, skjærer, nøtteskriker. Men hønsehauken og musevåken vil vi nok garantert se her. Watch our live broadcast and experience Norwegian forest birds and animals up close like you'll never see them when you're out in the forest.